what you have and what you don't. Fight. Der har dere altså ferska med forbundskansler Wold I sivil. Jeg holder meg I form, ikke fordi jeg skal delta på ungt blod, men fordi at en forbundskansler alltid må være beredt på å hive seg inn I kampen. Ungt blod 22. august det ekstremt mye som skjer. Vi har titelkamp både for tagtitlene og for singlestitlen. Men jeg også håper sterkt på at vi har vår vante konferansier Rasmus Haraldsen til stede. For det som skjedde på forrige show, det var ikke akseptabelt. Og Siggy, både I og du vet at det var du som stod bak Rasmus sin uheldige magesituasjon. Dere hadde jo et veddemål gående. Jeg vet ikke om det var derfor at du fant det for godt for å sabotere at Rasmus aldri kom. Men jeg tror ikke noe på at du hadde en wrestler klar til den kampen. Så det veddemålet, det står. På ungt blod vil Adria Storm gå en kamp mot din utvalgte. Og hvis ikke du har en wrestler, som jeg tror du ikke har, da må du gå den kampen selv. Og vi skal be Adrian personlig om å ikke holde igjen noe. Så Siggy, vær klar.